Det er det 3000 meter hinder for kvinner, som er siste individuelle løpsøvelse I dag. Vi skal ha stafettet på 4 ganger 100 meter etter det. Og det Maria Sagnes Vågan som skal løpe for Norge. Det blir stadig røffere vinner. Anna Emilie Møller, supertalent fra Danmark, som bare har løpt I 3 år, allerede fått vært med I OL. Festa startnummeret opp ned, men det spiller ingen trille. Sverige uten Fogberg, deres beste hinderløper, Maria Larsson, kommer inn I stedet. Så har vi den store favoritten her, Fabienne Schlumpf, som har satt sveitsisk rekord I år flere ganger. 9.21.65 nå personlig rekord. Tugba Güvenç løp OL for Tyrkia. Han 9.26.09 I år. Det vel kanskje den som skal gi Schlumpf hardest kamp. Suarez fra Portugal har bare 10.20 I år. Så Elke Godden, 10.43. Maria Sagnes Vågan ikke noen rutinert hinderløper, har bare 11.39 som pers, men har perset på alt annet I år, ikke løpt hinder, så den vil hun nok smadre. Får vi se hvor bra hun Bobosel fra Romania har 10.08 I år, men har 9.25 som pers. Simeonova fra Bulgaria, satt pers I år på 10.48. Vi bør danne seg et felt der Sagnes Vågan kan være med. Og Flaherty fra Irland har 10.05 I år. Camilla Rikardsson stiller når Sandra Eriksson har vært skadet og ute lenge. Men Rikardsson har vært helt ned på 9.41 I år og kan sanke mye poeng for hjemmenasjonen. Olga Andrejeva, siste I feltet, har bare 11.30 I år. Ja, produseren har funnet ut hvem som I favorittsjiktet her. Eller ikke tråd over streken. Får gå likevel jenta der som tråkket på streken. Ja, det var et veldig nøye startdommeren her. Sagnes Vågan slipper seg bak I feltet, så får vi se hvordan det går med hinderteknikken. Etter hvert har vært I god framgang de siste årene, og var jo overraskende at hun tok NM-terrengløp I høst I Rindal. Hvor hun vant. Hun har gjort 9.31 på 3000 meter flatt I år. Det indikerer jo at hinderpersen den kommer til å bli knust her. Spennende også med denne unge Møller fra Danmark som ligger på tredje plass her. Oppdaget som løper da hun som 16-åring vant en 10 kilometer I et skolestevne på 35-11, like bak den danske rekorden for sin aldersgruppe. Hun ble I fjor den yngste danske kvinne I friidrett noensinne I et OL. Hun fortsatt bare 19 år I ryggen her på Schlumpf. Mens Vågan satser ganske bra bak her. Får vi se hvor lenge det holder. Schlumpf jo rutinert, har perset på mye I år, og velger å gjøre dette solo fra spiss så langt. 32.08 på 10 kilometer gateløp, hun har løpt 70.17. På halvmaraton satt sveitsisk rekord også der I løpet av sesongen. Det var I mars I Den Haag, for hun hjelp her fremme. Av tyrkiske Givens. Og så det Sigrid Borge I første omgang I spyd 63-28 har denne unge jenta kastet I år. Ja. Smiler. Et helt misslykket kast. Jeg vet ikke helt hva som skjer her, men vi får håpe at og ikke preget av alvoret her, for hun bør være topp 4 når hun har gjort 3 kast I hvert fall. Ja, vi ser jo at det under 50 meter. 49-60, det har ikke vært noen ekstremt lange spydkast. 57-48 til Leda Tuksu fortsatt det lengste. Signaliserte vel der at spydet gikk rett opp I motvinden og stoppet fullstendig. Det tok ikke så tungt da. Litt mer krevende kanskje.
å treffe med vinkelen når det ble såpass mye mot som det nå midt ut på åpne gressmatta her. De vil jo helst ha medvind I spydkast, men det får de da altså ikke her. Tøft bilde fra Vangrava, som ikke vant til å se. Fortsatt imponert over unge Anna Emilie Møller, som satte sin personlige rekord I OL 9.32,68. Var faktisk på U18-landslaget I basketball. Høyden til tross godeste Møller før hun tok opp løpingen for alvor. Ja, allsidig da, og helt sikkert talentfull og motorisk, og det å ha god motorikk er ikke noe ulempe når man skal over de hindre her. Jeg vil også si at Vågan løper jo nylig tyrvinglektene på 9.28, litt bedre enn den 9.31-tiden på 3000 meter flat som jeg nylig refererte til. Det var altså sagt forrige helg. Jeg har ikke løpt 3000 meter hinder på tre år, og har jo perset noen minutter på flatt de siste året her, så det klart hun et annet kaliber nå. Jeg synes hun klarer seg ganske bra her ute. Og vi ser hvordan Samuel Eriksson klarer seg I det tredje og siste forsøket på 2.19. Ligger på plass. Og der blir han værende. I hvert fall enn så lenge. Rumenske Dan Lapsaritsa som ligger på sjetteplass. Han har et forsøk igjen på 2.19. Og Ivanov fra Bulgaria fortsatt den eneste da som har gått over. De andre har revet. Og underkant av 4 runder igjen for T-trion her. Første 1000 gikk på 3.12. Altså fart til cirka 9.15-9.36 så langt. Ja, Maria Sagnes Vågan har hatt flott framgang, og det jo kjempesportig å stille på en krevende øvelse, men hun skal fortsette å satse flatt, så det overhovedet ikke I tvil om. Det med hinder ikke noe for Maria. Det blir stopp på hver eneste hinderpassering. Vi hadde jo en EM-finalist på 3000 meter hinder I fjor. Hun har satset på studien og tillegg blitt skadet, så da var det et lite hull, og det må jo bare den oppgaven må noen ta. Ja, det flott at Maria gjør det, og det viktig at vi får noen offensive utøvere som tar de rollene her, for det ikke noe stas egentlig å gå ut og ta en hinderøvelse når vi ikke har fått øvd mer på det enn det Maria har fått gjort. Guvens, hun stikker litt ifra nå. Slump slipper noen meter. Vi får se om Slump løper mer jevnt. Det mulig det. Hun såpass rutinert. Ser Vågan. Sliter litt med hinderpasseringene nå. Det var nok I overkant tøft fart I første halvannen runden, jeg tror. Ligger sammen med en bulgarske jente, og så det jente som langt bak. 6.15 I det. Tre runder gjenstod for Vågan. Hvor rask den unge dansken? Emilie Møller på siste plass har løpt taktisk, smart så langt, gjemt seg så godt hun kan bak de to foran. Start også Camilla Rikardsson som på vei opp der, løper et gjemt løp for Finland. Sandra Eriksson for øvrig her I Vasa. Sikkert for å se og heie på sine kompiser på det finske laget. Nå går Slump opp og drar igjen, og synes kanskje tyrkiske Guvens ser litt sliten ut nå. Ja, I hvert fall urutinert å ta den fartsøkningen ut på den neste siste runden. Det var kanskje litt for tidlig. Andre tusenmeteren gikk på 3.16, 4 sekunder saktere enn den første. Vi tar poeng her da, Maria Sagnes Vågan. På den tredje siste plassen nå, og Flinas også der. Man skal vel kanskje ha en sjanse mot Bulgaria. Vi får se her på de siste to rundene.
Og han ble jo nummer tre blant annet i sentrumsløpet i år, der Ragnhild Kvarberg, tidligere 1500 meter løperen, som nå har ikke tre barn, og trener på si vant. Sterk norsk lump. En tyrkisk jente som prøvde å rykke underveis har feilbedømt egen form i dag. Prøver å akselerere ut av vanngraven der. Her noen meter opp til unge lovende Anna Emilie Møller som løp på Bislett. Da Karoline Bjerkli Grøvdal egentlig skulle løpt denne øvelsen. Skal ringe nå for Fabien Slump. Debutert I mesterskapssammenheng internasjonalt I 2013 I VM I Moskva Slump. Da ble hun disket for å ha trukket på innsiden. Det var bedre etter det, og hun I ferd med å ta det siste steget internasjonalt opp nå. Hun mangler fortsatt en 10-15 sekunder på å være medaljekandidat I VM eller OL Slump. Nå vet vi at vi må være god for 9-10 eller bedre. Ja, det nivået I beste hold. Fra 9-10 og nedover. Anna Emilie Møller en fighter. Vi vet at danskene har testet henne fysisk. Vissa har hatt naturlig veldig høyt OT-opptak. Derfor har hun tatt løpingen så fort som hun har gjort. Og holder andreplassen her for Danmark. Ut på oppløpet da. Med Slump, passerer sin personrekord der. Charlotte et hyggelig løp her. Hun har gjort mye av drajobb selv. Sist, og det først over det siste hindret. Møller ser seg tilbake. Andreplassen, den trygg. Schweiz tar seieren foran Danmark og Tyrkia på 3000 meter hinder for kvinner. Agnes Vågan, hun på borte langside, har 250 meter igjen. Greit løp dette av Rikardsson. Og så viser Maria Larsson at det flere som kan løpe hinder I Sverige. Glir under 10 minutter her. Romania følger opp. Så det Irland på plassen deretter. Maria prøver å angripe den bulgarske jenta på oppløpet da, skal plukke enda en plass, da skal vi I hvert fall være godt fornøyd, det ser bra ut. Et hinder igjen, har større fart enn jenta fra Bulgaria, da kommer hun opp på en 9. plass, avslutningen den sterk I forhold til de hun løper rundt, og kommer inn på 10.35, 36, 37, cirka 10.37 og 9. personlig rekord da med over ett minutt, tre år etter en løp distansen sist. Jo ikke veldig komfortabel med å ta den oppgaven, men offrer seg for Norge å få med seg noen poeng. Ja, det var en flott avslutning den siste runden, og godt gjennomført. Og Lina Last. Lina på 3000 meter hinder, 9. plass til Maria Sagnes Vågan og 4 poeng til Norge. Når løpet